Krister, ja. Ta min nå. Ja, ok. Der, sånn. Ja, Krister. Ja? I dag synes jeg Kråkeklubben skal handle om verdens tøffeste dyr. Og hva er det? Det begynner på krr. Krr. Krå. Krå. Kråke. Ja, det er verdens tøffeste dyr. Det er helt naturlig. Dere, kråke er tøff. Ja. Men det skal ikke handle om kråke i dag. Ikke det? Nei, det skal handle om et annet tøft dyr. For han Andreas, han lurer på det her. Hei, Krister og Kråka. Hva er verdens største dyr? Det er et godt spørsmål. Ja. Hva er verdens største dyr? Vet du det, Kråka? Nei, det er ikke meg. Nei? Nei. Men det er ganske stort å være så liten, ja. Ja. Vi åpner klubbkassa, så kan den gi oss et spor om hvor vi kan finne verdens største dyr. Ja, men da må vi si de magiske ordene. Ja, i kor. Ja, ja. En, to, tre. Kri, kra, kro, åpne kassa nå! Sånn, nå kan vi åpne kassa. Ja, ja, ja. Nei, men... En redningsvest. Ja, for verdens største dyr bor i havet. Å, i havet? Ja. Krister, ja? Vet du svaret på spørsmålet? Kanskje. Si det. Nei, for det skal du få finne ut av selv, Kråka. Først så skal vi sykle til en som heter Hans Børge. Og han skal ta oss med ut på havet i båt. Oi. For der kan vi finne svaret på hva som er verdens største dyr. Lippa da! Der er båten, og der er han, Hans Børge. Sånn. Jeg må spørre om Hans Børge om noe. Jeg må bare kle på meg flytedressen. Hei! Nei, hallo, Kråka. Hei, Hans Børge. Vet du hva verdens største dyr er? Ja, det vet jeg. Si det da. Nei, du får vente og se. Ok. Nå er jeg også klar. Ja, skiv oss ut og hopp ombord. Krister, hva slags dyr ser vi egentlig etter? Er det en slags fisk som er verdens største dyr? Nei, det er ikke en fisk. Ikke? Se der, Kråka! Hva er det der? Det er spekkhoggere! De er rett foran båten! Oi. En hel flokk! Se hvor mange de er! Så stor de er! De liker å svømme i lag! Ja! Stilig! Så du det? Jeg vil se mer på dem! Ja, men spekkhoggeren er ikke en fisk, Kråka. Spekkhoggeren er en val. Oi, oi, oi! En val? Ja. Ser du, spekkhoggeren har en stor ryggfinne. Ja. De største spekkhoggerne kan faktisk ha en ryggfinne som er like stor som den er. Oi! Krister? Ja? Som er verdens største dyr? Nei, det finnes andre valer som er enda større enn spekkhoggeren. Hæ? Gjør det? Ja. I havet her? Ja, vi kan dra og lete. Ja, få fart på båten, Hans Børge. Nå kjører vi. Verdens største dyr, her kommer vi! Her kommer vi! Yeah!
foran båten. Og se der, kråka! Der er en knølhval. Knølhval? Og den kråka er mye større enn spekkhoggeren. Wow. Nå kommer det en rett her. Så stilig. Hele flokken kommer imot oss. Wow. Se hvor stor den er. De er jo kjempestore, Christer. Ja, den er veldig stor. Den kan faktisk bli like stor som en buss. Wow, en hel buss. Stilig. Ja. Se. Kråkene er rett på siden av oss nå. Oi. Se. Oi, oi, oi. Der dykker den. Nå er den under båten vår. Er den farlig? Nei, knølhvalen er ikke farlig. Er du sikker? Ja. Der kommer han opp! Der kommer han opp! Han svømmer forbi båten! Stilig! Så du den hvite halefinnen? Det er enda en! Den kommer opp nå! Kommer den opp? Ja, den er rett opp med båten her nå. Jeg ser bare noe kvitt nede i havet. Skal vi se. Der kommer han! Se pusteholdet! Han er oppe og puste. Hvorfor kan ikke de puste under vann, sånn som fiskene? Fordi at valer, de har lunger, sånn som jeg og du har. Derfor må de opp for å puste. Christer, hva de spiser for å bli så stor? Knølhvalen er veldig glad i sild. En liten fisk som ser sånn her ut. Dette, kråka, det er ei sild. Og ned i havet her er det tusenvis av sild. Sånne fisker? Masse sånne her fisker, ja. Se! Der hopper det sild! Kvalen hoppet opp og slukte silda! Ja. Så dere! Ja, det var tøft! Hei, Christer. Ja. Sluker de silla her? Ja, de sluker dem her. Hvorfor tygger de ikke silla? Fordi knølhvalen har ikke tenner. Hæ? Tenk at den er så stor, og så har den ikke tenner. Wow! Kjenner du, kråka? Vi fikk vannspruten rett i ansiktet. Ja. Ja, varpust. Og det lukter ikke så godt. Det stinker sild. Hei, Christer. Hvorfor er det så mange andre båter her? Det er fiskebåter som er å fiske sild. For vi mennesker, vi liker også sild veldig godt. Nam, nam, nam. Hei, Christer. Det er tøft å se når de vinker med halen. Ja, det er veldig tøft. Tre som gikk ned samtidig, så du det? Ja. Se! Oi! Wow! Oi, den vinket til oss! Der forsvant den ned i dypet. På jakt etter sild. Det der var spennende. Den var nær. Jeg ble redd, Christer. Jeg ble nesten litt redd. Ja, men de er jo ikke farlige. Nei, de er ikke farlige, men de er veldig store. Ja. Christer, knølhvalen må være verdens største dyr. Nei. Hæ? Men den er jo kjempestor, like stor som en buss. Ja, men det er en annen hval som er like stor som to busser. Nemlig blåhvalen, og den er verdens største dyr. Men Christer, tror du vi får se blåhvalen? Den får vi nok ikke sett, kråka. Hæ? Nei, for den er langt, langt, langt ut på havet. Så langt at vi ikke kan dra dit. Ja, så langt. Men kråka, ja? Synes du vi har funnet svaret på spørsmålet? Ja. Hva er det største dyret i verden? Det er hvalen.
eller blåhvalen. Ja. Men spekkhogger og knølhvalen er også kjempestor. Veldig stor. Ja, ja. Men vi fant ut av det. Ja, ja. Gi meg vingen på det. Yeah! Det er bare sånn det.